wenn sie noch drin sind, die Antenne aus. Thank you.
Sandra Håbak.
mars. Igel endringer i bak fra 3 av 4 femte. Yeah.
Nathanael Eilertsen og Kalfoss, Kristoffer Kalfoss. Ja, det er Lundhaug. Fornuftig er i alternativet nå, sier han hadde stort forsprang. Det er Markus Lundhaug. Skal bare ikke bakke seg før. Nå har han gått for å gjøre seg. Det er bare fortsatt med riktig. Hvis han drar igjen dette her. Nå er Rivo Nitter inn på Susanne Møller Lundhaug nå. Nei, ikke for det. Den er det her du har full kontroll på. Kalfoss har kjørt bra i dag, men det er jo støkket fram. Ellers, du har gitt opp det. Han er fornøyd på kvalpallen, sånn som ligger han der ute nå. To rundt igjen når de kommer fram her. Der var bak Kristoffer Kalfoss. Det var det saktere og saktere med Christian Eilertsen. Ja. Kalfoss nærmer seg litt grann da. Ja, kan vi få en liten fight der? Vil vi gjerne ha det? Ja da, Kalfoss har kontakt nå. Skikkelig kontakt. Og har en bryt i Eilertsen, så det er to største går til mål. Det er bra litt fighting mellom dem. Ah, en siste forsøk av Kalfoss. Nei. Da må du ta videre feil. Hvor er det mye for deg til å gjøre det? Da tar jeg her. Fallen inn til seg er jo klare bak bord.